Krutonger er jo sprøstekte biter av brød. Når det kommer til dessertkrutonger, så skal jo de da være søte. Her kan man bruke et lyst brød og lage søte krutonger med hjelp av sukker. Eller man kan gjøre som vi har gjort her. Vi har et krydderbrød som vi har kuttet i terninger, som vi skal steke i panne sammen med smør. Og vi skal også ha litt sukker her for å få den gode karamelliserte hinna på toppen. En passelig varm panne, den må ikke stå på maks, men han skal heller ikke stå for lavt, så en god medium pluss varme på plata er helt perfekt. Det som er viktig her er at det skal gå fort nok til at han skal ikke bli sprø helt igjennom. En krutong skal være sprø på utsiden, men fortsatt være myk og deilig inni. Så er det i med krutongen i panna, så er det å sørge for å ha nok smør. Når man steker i smør, når man har brød, så trekker det til seg veldig mye væske eller fett. Så det er viktig å fylle på litt ekstra slik at den ikke blir helt tørrstekt. Mot slutten, når krutongene begynner å bli ferdige, så drysser vi forsiktig på litt sukker rundt omkring i panna og blander dette her godt sammen med krutongene, slik at sukkeret karamelliserer seg. Det er viktig å strø sukker i tynt lag rundt over hele, og ikke masse sukker i en plass, for da smelter det helt feil. Tynt lag overalt, så smelter det helt likt, og det legger seg en fin hinne på krutongene. Jeg synes at det begynner å se fin ut, Erik. Så her har vi gode karamelliserte krydderbrødkrutonger. Sprø på utsiden og myke på innsiden. Og disse her holder seg da best i romtemperatur. Putter vi de på kjøl, så vil de bli bløte på grunn av karamellen. Karamell smelter når det blir kaldt.